Torgeir Micaelsen, du har nå akkurat deltatt I en helsepolitisk debatt etter at NSF har lagt frem rapporten Tempen på Helse-Norge. Hvordan vil du oppsummere debatten? Det var vel sånn politiske debatter flest, en blanding av at vi tross alt enige om både hvordan virkeligheten og en del av virkemidlene, men veldig uenige om enkelte ting, og synes jo kanskje at ja, både hvordan enkelte partier har lovt ting I opposisjon, der vi begge sikkert har lovt mer enn det vi burde, vanskeligere å gjennomføre når man blir regjeringsparti, og ulike ja, måter på hvordan man bør organisere helsetjenestene for fremtiden. Forskjeller I syn mellom partiene har jo kommet frem her, synes jeg. Det jo ikke lenge siden et statsbudsjett ble lagt frem. Hva det dere som opposisjonsparti var minst fornøyd med når det gjelder helsesektoren I det budsjettet? Altså, vi mener jo at på tross av veldig høy, altså rekordhøy oljepengebruk, at de prioriterer fortsatt mange milliarder til skattekutt, og at man har et handlingsrom som man burde brukt til å forbedre helsetjenestene, så velger regjeringen ikke bruke den sjansen. I stedet bruker de penger på all mulig annet, og det ikke et dårlig sykehusbudsjett, og det heller ikke noe dårlig kommuneopplegg. Men det klart for sykepleiere, for leger, for helsefagarbeidere som står I tjenesten, enten på avdelingen I sykehuset, eller hjemmesykepleien, eller på sykehjemmet, så vet vi hva behovet og da mener vi det sløsing med samfunnets ressurser, og bruke så mye penger på skattekutt for eksempel, kontra å bruke pengene på pleie- og omsorgstjenester og sykehusene. Vil dere I Arbeiderpartiet, hvis dere kommer I posisjon, legge penger på bordet slik at det også blir en finansiering av videreutdanning for spesialsykepleiere I kommunene? Eller det noe man må være villig til å betale av egen lomme hvis man sykepleier? Nei, jeg mener at det må man finne en løsning på, men det må gjøres I forbindelse med de vanlige oppgjørene. Og her det mange modeller man kunne sett for seg hvordan man også kunne fått dette I kommunene. Men det helt klart at vi har behov for flere spesialister, også med sykepleierfaglig kompetanse I kommunene, på samme måte som vi har det I sykehusene. Det ble også diskutert en likelønnspott. Det har det vel vært snakket om mange ganger. Det noe norske sykepleiere kan ha håp om kommer en gang? Ja, det håper jeg, men I Arbeiderpartiet så vi veldig tilbakeholdende med å love ting som kan oppfattes som at man går inn I de ulike lønnsoppgjørene. Det en viktig del med den norske modellen, at partene selv må finne ut av dette, men med litt hjelp da, fra staten. Og vi har vært åpne for å prøve å finne ting som kan utjevne lønnsforskjeller før, også mellom kjønn, men det nok som I forbudsleder Eli Gunnhild sier en iboende konflikt når det gjelder hvordan man skal både belønne ja, formell kompetanse og utjevning mellom kjønnene I arbeidslivet. Så jeg tør ikke å være I hvert fall like konkret som det nåværende statsminister Erna Solberg var her for 4 år siden, og hun har jo rett og slett ja, kastet blår I øynene på sykepleierne med de lovnadene hun kom med da. Norsk Sykepleierforbund en aktør dere lytter til I kraft av sin profesjon, eller det fordi det 106 000 medlemmer at dere møter opp på disse arrangementene? Nei, altså sykepleierne jo, og sykepleierorganisasjonen på en måte en av de viktigste toneangivende aktørene I helsetjenesten. Og det I tillegg mange, og da det dobbelt viktig å være her, synes jeg. Ja.